Haugesundstadion. 10. serierunden den ruller videre. Hjemmelaget tar imot gjestene fra Molde. Og bortelaget, de kommer hit de med gang, men skal møte et veldig sterkt hjemmelag I Haugesund, som bare tapte én kamp hjemme I fjor. Offside på Sørum. Sender den videre, og så skytes det! Rette side for mål. Alexander Søderlund med en stor mulighet for Haugesund. Fra Lyn. Her da, Nikola Djurdjic legger inn I feltet. Bra ball fra Nordberg. Her da, kan det stå 3-0. Fra Hennestad I kassa. Da det 3-0 til Haugesund. Det fikk altså en kjempesmell I den duellen. Oi, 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 det dramatikk. Ser vi en blødende Vegard Forhen ligger nede. Og her offres det liv og lemmer. Haugesund selvfølgelig glade for at de leder 3-0. Men det var en voldsom duell der. Til Sørum den, skal vi få 4-0 da, Sørum drar av foran, og så avslutter han der, står det 4-0, en herlig enkeltmålsprestasjon av Thomas Sørum, og denne mannen gull verdt for Haugesund, imponerer kraftig Thomas Sørum, vi ser hvordan han drar av midtstoppen Vegard foran, du svimmel foran, fra første gang hvor du fikk deg en smell. Søderlund. Prøver å slå I bakrommet, det gjør han også veldig bra mot Thomas Sørum I duell, går ned, skal ikke ha noen ting der Kristoffer Helgerud, og han får straffespark, duell med Wemberg, ja den ser meget tvilsom ut, vi ser hvem som går seirende ut av den duellen, Djurdjic kommer, skyter og setter en til høyre for Espen Bugge Pettersen, og det står 5-0 I Haugesund. For en festaften for Djurdjic og hjemmelaget. Veldig sikker der. Her kan vi få noe ut av den her da. Papo Tedioff sender det videre. Men det der å få klarert Haugesund forsvaret. Det kom Erik Nordberg som får den ballen vekk. Flott etasjeoppassning fra Mangura ut til Bamberg. Bamberg slår inn mot Djurdjic! Nesten 6-0! Oi, oi, oi! Store problemer Molde-forsvaret på gyngende grunn. Lindstrøm prøver å spille fri Mota. Skyter, og så det redning. Ja, det godt av Jose Mota. Det aggressivt og bra. Det sløft av Vegard foran. Vi kan få 6 her. Sten Ove Eiker slår inn. Og så da, Paulsen Madsa utklarerer. Oi, oi, oi. Store problemer bakover på banen Molde. Og der blåser Kristoffer Helgerud av. Og FK Haugesund, de vinner 5-0. Imponerende kamp av Haugesund. Grinnav selvfølgelig.